Dette er video nummer 10 i en serie om Snåsamannen. Myte nummer 10. Skeptikere bare avviser Snåsamannen sine evner, fordi de ikke skjønner de eller kan forklare de. Nei, nei og nei, dette er et kjent argument som blir veldig ofte brukt med at skeptikere skjønner bare ikke hva dette skjer, og hvis ikke de kan forstå det, så nekter de å akseptere det. Det er ikke noe med det å gjøre. Det er veldig mye innenfor det vi aksepterer, altså innenfor skolemedisin, som vi heller ikke forstår eller kan forklare. Helt kjente ting som Ritalin, eller Paracet, eller for eksempel narkose, hva er det egentlig som skjer i hjernen? Vi vet faktisk ikke hvordan for eksempel Paracet egentlig virker, hvorfor det er smertestillende. Men vi ser at det virker. Det kan testes i kontrollerte studier, og selv om ikke vi kan forklare mekanismen, så aksepterer vi at dette faktisk virker. Hvis Snåsamannen hadde demonstrert sine evner under kontrollerte betingelser, så er det revnende likegyldig at ikke vi skjønner det. Det er jo det som driver vitenskapen fremover. Det er jo derfor vitenskapen hele tiden går litt frem, og vi blir klokere og skjønner mer av verden, fordi det er ting vi ikke kunne forklare, som blir verifisert som et ekte fenomen, og så blir det gransket og testet og forsket på, og så lærer vi noe nytt om verden, for verden blir veldig ofte litt bedre. Det samme kunne vi gjort med Snåsamannen. Han påstår å ha noen evner, vi skjønner de ikke, men viktigere enn det, vi vet ikke at de er der en gang. Så før vi begynner å prøve å forklare dem, så er vi nødt til å gjøre det første steget, som er å vise at de finnes. Først når vi har dokumentert at evnen er der, kan en begynne å søke forklaringer og prøve å teste og forske på dette. Dessverre, som jeg har sagt tidligere, så vil jo ikke Snåsamannen la seg undersøke eller teste, eller en gang bli stilt kritiske spørsmål. Som jeg sa i forrige video, han mener jo å kunne overføre evnene sine til andre, som igjen da kan helbrede folk, så det å verifisere at dette er ekte fenomen, og kunne spre disse kreftene ut på alle verdens leger, vil jo ha løst alle medisinske problemer i verden. Det er så helt vanvittig dramatiske konsekvenser av at han hadde bare sagt ja til å stille opp i et par dager for å la seg teste, at det var helt latterlig egoistisk av han å ikke gjøre det, når han samtidig har tid til å stille opp i tv-show og filmer og dokumentarer og alt dette andre som bare handler om å booste egoet sitt. Og så vet vi jo at James Randi Educational Foundation i helt siden 80-tallet er det vel, har hatt det som nå er blitt en $1,000,000. Så hvis noen som har såkalt overnaturlige evner, lar seg teste og under kontrollerte forhold viser at disse evnene faktisk er der, ja, så får det $1,000,000. Ja, men Snåsamannen er jo ikke interessert i penger, selvfølgelig. Det er jo den vanlige unnskyldningen for at folk ikke vil la seg teste at de er ikke interessert i materielle gode og penger. Men ærlig talt, Snåsamannen har jo, som vi så i tidligere video, fått masse penger for det han driver med. Han tjener masse penger på disse her bøgene sine, i tillegg til at han har fått gaver, han har fått cash. Og så har han vel brukt mye av det til gode formål, for eksempel et sånn, hvis jeg ikke husker feil, et senter for handicappet barn eller et eller annet. Men hvis han får $1,000,000, nesten 10 millioner kroner, så kunne han ha brukt det til gode formål her. Da det kostet han et par dagers arbeid, så hadde han fått masse penger, han kunne brukt det til alt verdens gode ting. Og hvis han virkelig vil godt, og så enkelt kan få så mye penger, så burde han gjøre det. Og siste argumentet mot å stille opp på en sånn type test, det er vel at han vil ikke ha den oppmerksomheten, men ærlig talt. Mannen er altså som sagt skrevet eller bidratt til 6 biografier om seg selv i tillegg til tv-show, filmer, alt. Mannen kan ikke si at han ikke vil ha oppmerksomhet, det er jo det mannen lever under for, er jo oppmerksomhet. Eneste forskjellen er at han kanskje ville fått internasjonal oppmerksomhet, men skal vi være helt ærlige, så har han jo ikke så mange år igjen å leve. Så bruker jeg et par dager på noe som vil for det første kunne helbrede kreftsyke over hele verden og løse de fleste medisinske problemene vi har, i tillegg til å kanskje bidra til å løse mysterier om tidsreise og hvordan fysikk fungerer, hvordan tankene og hjernen eventuelt kan overføres til andre mennesker. Det er så mye potensial i dette, pluss at han kunne fått masse penger som han kunne brukt på veldig gode formål. Så det er veldig vanskelig å forstå at ikke Snåsamannen vil bruke noen av sine siste dager på nettopp noe så vanvittig betydningsfullt. Så skeptikere avviser ikke evnen hans fordi de ikke kan forklare det eller forstå det. For det er jo alltid trinn nummer 2 i prosessen. Trinn nummer 1 er jo å dokumentere at evnen faktisk er der.
og det vil ikke Snåsamannen bidra til. Så hvis Snåsamannen først bidrar til det, lager tester, viser at evnen er der, så vil hele verdensvitenskapelige miljøer være gale etter å få forsket på dette og prøve å forklare det. Og det er irrelevant at ikke vi kan forklare og forstå det nå, så lenge vi kan vise at det skjer, at det er et ekte fenomen. Da vil vi kunne gjøre noe med det, og det vil gjøre alle glade og alle litt klokere. Så det var den foreløpig siste videoen, men jeg har en liten bonusvideo, nummer 11, sjekk ut den her. Og sjekk ut linkene under her, og husk å abonnere og dele og like og alt mulig rart. Takk for meg.